Hei og velkommen til Ekte data, hjemmesiden til målestasjonen Gabriel i Store Lungarsvann. I denne videoen så skal du lære hvordan man laster ned måledata fra Gabriel til din egen datamaskin, for så å bruke det i programmer som for eksempel Excel og GeoGebra. Vi befinner oss nå på forsiden til Gabriel, www.ektedata.no. Her har vi fem hovedmenyer, og muligheten til å se de siste målingene nederst. For å lære litt mer om hva Gabriel måler, så kan du se videoen Gabriel på 123, eller trykke deg inn på info-knappen her i høyre hjørne. Under info så finner man diverse informasjon om prosjektet, men også detaljert informasjon om bøyen og hva bøyen måler. Her er listet forskjellige værmålinger og egenskaper til vannet, som for eksempel vanntemperaturen, saltholdighet, oksygen og turbiditet. Før vi nå skal laste ned data fra Gabriel, så skal vi se litt på de ulike målingene til Gabriel. Inne på fremsiden så skal vi klikke oss inn på visualisering av data. Her kan man se de ulike målingene visualisert i grafer. Så man blar nedover, så har vi for eksempel vanntemperatur, saltholdighet, oksygen, fluorescens og turbiditet. Litt lenger nede så finner vi ulike meteorologiske parametre, som for eksempel lufttemperatur. Hvis vi nå ser litt på saltholdigheten som eksempel. Denne grafen her viser saltholdigheten i vannet i Store Lungarsvann. Målestasjonen befinner seg på et fast sted og gjør en måling gjennom hele vannsøylen fra overflate til bunn hver tredje time. X-aksen på denne figuren her viser tiden. Som vi ser så har vi målinger helt tilbake fra juli 2015 til i dag, som i denne videoen er cirka rundt jul 2016. Y-aksen, den vertikale aksen i denne figuren, er dybden på målingene. Som vi ser så er det gjort målinger fra overflaten, som her er med 0 meters dybde, helt ned til 17,5 meters dybde. Hver meter så har vi altså gjort en måling. Så hver tredje time så senkes instrumentet ned fra overflaten til bunnen og måler de ulike egenskapene. Her for grafen er det saltholdigheten vi ser. Fargene på målingene viser hvor salt vannet er. Der det er mest salt er det gult, og der det er minst salt er det rødt, altså ferskere vann. Så fra denne grafen så ser vi at der det er rødt, så er saltholdigheten lav, og der det er gult, er saltholdigheten høy. Så fra denne grafen så kan vi for eksempel se at saltholdigheten er lavere ved overflaten enn i dypet. Vi kan også se noen endringer over tid. For eksempel så er saltholdigheten mye lavere i juli enn for eksempel den er i oktober. Den er mye gulere. De hvite feltene i denne grafen, for eksempel her og her og her, er perioder der vi ikke har målinger i det hele tatt. For eksempel fordi bøyen har vært ute i drift. Man kan zoome inn på disse grafene ved å trekke en boks i de ulike grafene. For eksempel her. Man kan da se alle dybdene, eller man kan velge å bare se på et visst dyp, sånn som dette. Her ser vi altså at vi har verdier for hver tredje time, og man kan begynne å se på døgnvariasjon ved å zoome helt inn. Man zoomer ut igjen med å dobbeltklikke på grafen.
Vi skal nå laste ned målinger fra Gabriel til vår egen datamaskin. Vi går først tilbake til forsiden, og her trykker vi på Hent ut data. Dette fører oss til menyen der man kan laste ned målinger. Her må man gjøre noen valg for å velge hva vi skal laste ned. Det er denne menyen her vi skal bruke. Første valget begynner vi øverst. Her må vi velge hvilken parameter vi skal laste ned, altså hvilken verdi vi skal se på. Valgene vi har her er de ulike målingene som bøyen gjør, som for eksempel temperatur, oksygen, saltholdighet, turbiditet, fluoresens og lufttemperatur. I dette eksempelet så skal vi se på temperatur, altså temperaturen i vannet. Andre valget vi må gjøre er å se på tidsintervallet. Alle disse valgene de er beskrevet i oppgavene man gjør, og man trenger bare å følge oppgaveteksten for å vite hva vi skal velge. Under tidsintervall så kan vi velge hvor mange målinger vi skal se. Jeg sa at bøyen gjør målinger hver tredje time. Hvis vi nå velger alle målinger her, så vil jeg altså få ut verdier for hver tredje time. De andre valgene her, det er gjennomsnitt over tid. For eksempel, gjennomsnitt dag eller døgn er gjennomsnitt av alle målinger tatt den dagen, fra midnatt til og med neste midnatt. Hvis jeg velger gjennomsnitt uke, så vil jeg få gjennomsnittet av alle målinger i den uken. Ukene er definert etter ukenummer fra 1 til og med 52. I dette eksempelet skal vi velge alle målinger. Det neste jeg må gjøre er å velge hvilken periode jeg skal se på. Altså en startdato og en sluttdato. Her for eksempel får jeg opp en kalender. Og i dette eksempelet har jeg bestemt meg for at jeg vil se litt på vanntemperaturen sommeren 2016, så jeg skal se på verdier mellom 16. juni og 1. juli. Jeg kan bla meg tilbake i kalenderen, velger de to datoene. I kalenderen kan man ikke velge datoer før juni 2015, eller etter dagen i dag, for da har vi ikke målinger. Man har også muligheten til å velge et klokkeslett på start- og sluttdagen på disse to. Hvis dette ikke er oppgitt i oppgaven, så trenger man ikke velge noe her. Til slutt så må man velge hvilken dybde man vil se på. Slik jeg viste tidligere, så finnes det altså målinger hver meter nedover i vannsøylen fra overflaten til bunnen. Når man laster ned, så kan du velge å vise alle disse målingene, bare noen få, eller et gjennomsnitt. Velger man vertikalt gjennomsnitt, så får du altså gjennomsnittet av alle dybdene fra overflaten til bunnen. Hvis man velger noen få dybder, for eksempel dybde mellom, så kan du velge fra hvilken dybde, for eksempel fra 3,5, til hvilken, for eksempel til 9,5. Da vil du få alle verdiene mellom 3,5 meter og 9,5 meter. I dette eksempelet så vil jeg velge alle dybder. Til slutt, når du har gjort dine valg, så trykker du på knappen her, Hent data. Avhengig av hvor mye data du har valgt, så kan det ta litt tid før det så kommer opp en boks som heter Last ned fil. Her kan du velge å lagre filen eller kopiere til utklippstavlen. Vi velger å lagre filen først, så da må jeg gi filen et navn. For eksempel kaller jeg denne vanntemperatur i juni 2016. Og jeg trykker da last ned. Da får jeg muligheten til å lagre denne filen. Jeg trykker OK. Denne filen er nå lastet ned til min PC i tekstfilformat. Denne filen kan åpnes med hvilken som helst teksteditor, som for eksempel
notisblokk eller lignende. Jeg velger nå å bare åpne denne filen med et program jeg har på min PC, men dette kan se forskjellig ut på forskjellige PC-er. Her har jeg åpnet filen jeg har lest ned i et notisblokk-lignende program. Man vil da få opp masse verdier av forskjellige tall. Det jeg får opp er mange kolonner som går nedover, og rader som går bortover. Den første linjen, altså den første raden, beskriver hva det er vi ser på. I første kolonne her er det altså tiden vi ser på. Det er tidspunktet på de ulike målingene. Slik jeg gjorde mine valg, så har jeg nå altså alle målingene fra og med 16. juni, altså 2016, måned juni, og dato den 16. Og så klokkeslett. Klokkeslettet er da her den siste. Og da har vi målinger helt til og med 1. juli. Den andre kolonnen her er bare et nummer på hvilke målinger du har lastet ned. Dette er veldig praktisk når du skal plotte i GeoGebra. Den tredje kolonnen her er altså den første målingen din, som er temperaturen på 0,5 meter nærmest overflaten. Altså 50 cm under vannoverflaten er temperaturen på de gitte tidspunktene gitt i denne kolonnen. Den andre kolonnen etter dette er da temperaturen på 1,5 meter. Og slik går det bortover. For hver meter så er det bortover med temperaturen. Så for eksempel, hvis vi ser på den øverste, eller den øverste raden her, så ser vi altså på temperaturen i vannet 16. juni klokken 1 om natten. Dette er måling nummer 1. Temperaturen på 0,5 meter er 17,4 grader. På 1,5 så er den 17,18. På 2,5 så er den 16,92. Og så videre. Helt ned til den dypeste målingen. Oppgaveteksten vil si deg videre hva du skal gjøre med disse datoene. Hvis man ikke vil åpne dem i et program som for eksempel notisblokk, så er det veldig enkelt å bare kopiere til utklippstavlen. Det kan gjøre i stedet for å laste ned, er å bare trykke kopier til utklippstavlen. Og nå kan du lime dette direkte inn i programmer som for eksempel GeoGebra eller Excel. Vi skal først se hvordan det gjøres med Excel. Her har jeg åpnet et nytt regneark i Excel, eller hvilket som helst annet program. Da kan man trykke lim inn, som enten er Ctrl-V, Command-V, eller høyreklikke, litt avhengig av hva smak, og så trykker du bare Past. Jeg velger å trykke Ctrl-V, og whoops, der kommer alle målingene. I rader og kolonner, nett som jeg viste i sted. Tiden i første kolonne, nummeret på måling, og så er det temperaturen på de forskjellige dybdene bortover her. Tilsvarende kan man gjøre i GeoGebra. I GeoGebra så må man ha oppe regnearket. Hvis du ikke ser dette når du åpner GeoGebra, så kan du gå på Vis, og så trykker du på Regneark. Ctrl-Shift-S. Når du har fått opp regnearket, så går du i første rute, og her også trykker du lim inn. For eksempel Ctrl-V eller Command-V. Og vips, så kommer opp de forskjellige målingene som vi har valgt. Heretter kan vi begynne å plotte og behandle disse dataene og regne på dem. I en annen video så skal jeg vise hvordan man fremstiller disse målingene grafisk, altså hvordan man plotter punktene inn fra regnearket inn i grafikkfeltet. Da må du gjerne se den videoen. Du har nå lastet ned data og lært deg hvordan du skal se på data fra hovedsiden til Gabriel. Lykke til med oppgavene, og ta kontakt hvis det oppstår problemer.